gelene manere, kan da gjøre det også, ta en manere, kjendi. Takk og lov. Ora shoda do ki hedi yara la kada ya dore de sundo. Ima anya dare la kada ya dore de sotare me di shanda la ki hedi ya dore de sundo. Ima anya dare la kada ya dore de me di shanda la ki hedi ya dore de kada. No no anya dare la kada ya dore de si de vi di kedi. Ora shoda do ki hada ya dore de manare janda la ki ando. Ima anya dare la kada ya dore de sotare me di shandi. Imana da kada ya dore da sotore me neri shanda Iri ki anda da ki anda Oro shoda do ki hender me neri shandi Oro kwada ya dore da bididi ki tit ya dore da kwada ya dore da sendi No no nya na da kada ya dore da bididi ki tit ya dore kwada ya dore da sendi me neri shandi Oro shoda do kanda Oro shoda do kanda ya dore da sotore me neri shanda Iri mana Here me na na kada na dora na sidri mi diri ki ando Imanyo na na kada na dora na sadori mi diri shandi Oro shoda na kwadja na na ma na na kanda ya dora na mi diri ki di Oro shoda na kondo ya na na ma na na shanda Nori ola na kwadja ya na na mi diri ki di Ya na na svada na na kanda na Nori ola na kondo ya na na mi diri kanda ya dora na sandari mi diri shandi Hallelujah, glory to God Here my shanda ra ki head ya da ra ra ka da ya da ra sondo Iman ya da ra ra ka da ya da ra sotari mi niri shandi Oro shada da ko do ya da ra ma na ra shanda No no ya da ra ka da ya da ra ki di ya da ra ko do Oro shanda da ko do ya da ra sederi mi niri shandi Iman ya da ra ra ka da ya da ra sotari ma na ra shanda Oro shada da ko do ya da ra sotari mi niri shandi No no ya da ra ra ka da ya da ra sotari ma na ra shanda ra ki hondo Ora shada da koda ya da da koda ya da da koda ya da da si di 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 ki di no no ya no da koda ya da di si di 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 ki ando no ya da ki han da ya da se te mi di shandi hallelujah thank you Jesus glory to God ima ya kan da kan da ki anda ya da di di he shandi di ora shada da koda ya da da ma na han da shanda Irmeneri hederi şanda da kanda da dora da satare mi dini ki hederi ya dara da kanda ya dora da sandi Hallelujah, glory to God Imana da hederi şanda da ki hederi ya dora da sandi Nimanya dora da kvada ya dora da satare mi dini ki dini Oru şanda da ki handa ya dara da manara şanda da ki hende Nori ya da kvada ya dora da satare mi dini şanda da ki hederi ya dora da sandi Era manara kada ya dara de sidiri vidiri kiya ya dara sadano Ora shandara kondo ya dara da manara chanda Ima ya dara kandi Duduluru kuandara manvanya dara lo kvadya dara bidva duduluru kvandya Rusho tvadya dara da kianva ya dara di minerya Rusho dara koryo dara helara kianna da kianna Nononya nara da kvedya nara vasadya dara minerya Rusotonya nara da handare shandi Rusotvaya da kiandarya dara herya Rusyododorya dara kiririrya dara kiyorya Ora shandara mananya Ora shudu Imanya dara da herya dara herya dara kiyonno Nora shondorya dara kena da madara shandi da kiriri Oryo dara kwadadya dara da sadam Ere mene de hende de shanda da ki hed ya da kwada ja da da sa da da mana da shandi Imana da ki an va ja da da sa da da mana da shanda da ki hed ya da kwada Ere mene da shanda da ki hed ya da da kwada ja da da kada ja da da sa da ri mi di shandi O ya da kwada ja da da mana da shanda da ki yo O ya kwada ja da da sa da da O ri shada da ki an va ja da da sa da Imana ra shada da ra shada da ra shada da ye kwad ya da ra ki ondo or ya ra va ya ra va ya ra va zanda ra ki or ya ra sondo ere be de ki an va ya da ra sada ra ki an va ya da ra sondo do or ya ra va na re ki re re ne ki or ya ra sondo do di or ya ra ki ne de be de Dede be dede ki an va ya da ra sondo do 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 sede re be dede ki an da Nor ya da kwada ya da da se de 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 ki an va ya da da so ta ri mi di di shandi
Nemenenia nora la coloria le chiederia la cadaria nora lo sotore venire shandi. Amen, oh glory to God. Imara shada da chiaria nora lo sotodo. Imana canvaria nora lo sotara manara shandara chiaria nora lo sotara manara shandini. Hallelujah, oh glory to God. Oh, var velsigna i Jesu navn. Oh, var elska i Jesu navn. Hallelujah. Glory to God. Amen. Du er så elsket, vet du. Glory to God. Hjertelig, hjertelig velkommen alle sammen. Og vær veldig elsket av vår Herre og Mester Jesus Kristus. Og det er uansett hva du tror på. Det er mange i denne gruppa her, og jeg tror det at alle Herren, Herren Gud, har måka dere inn i den gruppa her, forstår du. Amen. Det er ikke noe som heter tilfeldighet i Bibelen. Det ordet finnes ikke på hebraisk. For det er alltid en grunn til noe, forstår du. For Bibelen sier det. De legger trykk på det. I Galaterbrevet 6 så står det i vers 7, tror jeg. Det du sår, det skal du høste, forstår du. Så du er i en posisjon i livet fordi du har talt eller du har gjort det. Så det er ikke tilfeldigheter, forstår du. Nei, Herren, vet du, han har måka deg inn her, for han har håndplukket deg. Halleluja. Så du er her, og Herren vil vise deg med sin ånd, så vi har touchet ditt hjerte, forstår du. Halleluja. Det er Gud som styrer alt dette her i livets ministry. Amen. Jeg er Levi Jensen, og i Levis ministry så er jeg bare en løpegutt. Ja, jeg er bare en løpegutt, forstår du. Halleluja. Den sjappa her, så er det Gud som styrer helt og holdent. Jeg har prøvd å overstyre Gud, og det gikk ikke bra. Nei, det går ikke. Han kjører tilbake der den skal være, og ferdig med det. Det er så styrt, forstår du. Halleluja. Vi er kjempestyrt. Jeg får ikke si hva jeg vil for noen gang, for Herren må gi meg preken. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Herren må gi meg det. Fordi at jeg bruker ikke den når jeg skal stå her og forkynne. Forstår du? Det er ånden. Det er ånden. Hvis jeg stiller frem og har noe fra den, så vil ikke du høre på, og da har jeg ingenting her å gjøre. Forstår du meg? Men alt må komme fra min ånd. Forstår du? Amen. For det er her den hellige ånd bor, og jeg har her inne så bor Guds ord. Forstår du? Amen. Og det kommer innan til her sånn. De ordene som jeg gir til deg, forstår du? Halleluja. Amen. Og det er sånn det henger sammen. Halleluja. Jeg har lyst til å si litt om Levis ministry. For nå vet jeg at det er mange herlige nye folk i den gruppa her. Jeg ønsker bare å ønske dere hjertelig velkommen inn i denne gruppa her. Amen. Du skjønner det at jeg bare brenner for Jesus. Jeg er en evangelist. Halleluja. Og vi er ute, vet du. Og så vi ser ikke begrensninger. Vi ser bare muligheter. Du skjønner, før så synes jeg det var ordentlig å gå rundt på kjøpesenteret, da så jeg sånn her dikket utter og sånn, og vet du, jeg likte å se på det, vet du, det som blinket, og ordentlig, vet du, halleluja. Men når jeg møtte Jesus, ble jeg fikk Jesus i hjertet mitt, så mistet jeg lyst da på det der. Og nesten når jeg går i byen nå, så sier jeg, wow, mennesker! Wow, jeg må prate med deg. Halleluja! Sånn er jeg nå, vet du. Jeg elsker mennesker. Halleluja. Og det er at jeg er der for å forkynne. Fordi at jeg har fått greie på en stor, stor nyhet. Det er at Jesus elsker dere alle sammen. Og at vi har et evig liv. Og at jeg er på vei til himmelen. Og jeg vil ha med deg, forstår du? Halleluja. Og jeg er en veiarbeider. Du vet at Jesus er veien, så er jeg veiarbeider, vet du. Så jeg bare guider folk inn på den rette veien, forstår du? Så at vi er på vei til himmelen hele gjengen, vet du. Ja, det skal bli mange råtasser i himmelen. Halleluja. Det blir sånn egen avdeling i himmelen for råtasser, vet du. Nei, det gjør ikke det. Ja, ja. Nei, men vi er i hvert fall her. Og så gjør vi det som Herren vil, forstår du. Og det her som er litt av de visjonene som ligger i Levis ministry, det er nettopp først og fremst at vi har reist for så for oss, eller Gud har reist denne ministryen opp for oss å ta inn en del av høsten som er i Norge. For Norge blir frelst i dag. Jeg sier ikke det at Levis ministry klarer det alene. Nei, men vi har en del av det. Forstår du? Halleluja. Og dere er en herlig del i det, vet du. Halleluja. Og glory to God.
Du skjønner det at hvis du leser om Jesus, forstår du, så leser vi det at Jesus gjorde ikke så mange mirakler og tegn i menighetene. Nei, han var i synagogen og forkynte. Da var det en vissen hånd, og så var det en som var demonbesatt, og så var det en dame som var pukkelrygget, og så var det en mann som var full av vann i kroppen. Det var de fire miraklene som Jesus gjorde i menighetene, i synagogen. Resten av miraklene Jesus gjorde, det var på gata. Forstår du? Så Jesus hadde en sånn ministry. Ministry er en menighet i bevegelse. Forstår du? Jesus måtte ikke oppsøke et lokale for å komme dit for å forkynne. Jesus, han ble ledet av den hellige ånd. Og så gikk han rundt i gatene, så møtte han mennesker. Og det var noen som var syke, forstår du? Han ba for det, og så ble de helbredet, og så pratet han med noen andre. Forstår du? Og da hadde Jesus et møte. Han annonserte ikke dette møtet, han. Nei, han gikk bare rundt i gatene, så kom folk, mester, mester, det er det og det. Og Jesus kom og hjelpet den der, og så pratet han med dem, jeg elsker dere. Og så velsignet han barna. Du skjønner hva, han pratet med noen, så var det et møte. Og så gikk han litt grann lenger opp i gata der, og så var det en dame som halta, og han ba for henne, vet du. Så var det et nytt møte, forstår du. Jesus hadde 10-15 møter hver dag, han. Ja, det er ikke som pastoren i dag som har ett møte i uka, vet du. Det går litt treigere. Det er mye greier der, så du skal annonsere, og du skal ha lokale, masse greier, og masse jul i gang der, vet du. Amen. Men det er sånn jeg liker meg å være gateevangelist. Det er det Levis ministry brenner for. Derfor så sier vi mye i gruppa her, så sier vi back to the future. Tilbake til fremtiden. Amen. Fremtiden er å leve som Jesus. Fremtiden er å leve som apostlene, forstår du? Halleluja! Ikke være avhengig av noe i den verden, men bare flyte i ånden. Være ledet av den hellige ånd, og gjøre de miraklene som den hellige ånd bare leder deg til. Og det er fryktelig spennende, altså, hvor å gå sånn. Jeg går sånn i ledelse hver gang jeg er ute, vet du. Halleluja! Å, det er herlig, vet du. Glory to God. Jeg elsker det sånn, mester. Det er ikke kjedelig å være frelst hvis du bare reiser opp og begynner å gjøre Guds ord, forstår du. For det er også en visjon som Levis ministry har. Det er å gjøre ordet, forstår du. Amen. For jeg vil si det. Du skjønner det at menigheter, de søker gjerne å vil ha medlemmer, forstår du. Men det sier ikke Bibelen. Jesus ville ikke ha medlemmer. Han ville ha disipler. Hva er forskjellen her? Og hvorfor ville ikke Jesus ha medlemmer da? Nei, la meg fortelle deg det. Et medlem kan velge å være passivt medlem. Forstår du? Det er svakheten med å være medlem. Når jeg var på jobben og jobbet, jeg var i fagforeninga, og jeg var medlem i fagforeninga, men jeg ønsket å være passiv medlem. Jeg ville ikke bli valgt inn i styret og så være kasserer og alt det greiene. Nei, jeg orket ikke det. Jeg ville være passiv. For da kunne jeg bare sitte og høre og se på, ferdig med det, og ikke bry meg, og så bare gå. Forstår du? Det er passiv medlem. Men du skjønner at når du er disippel, forstår du, så kan du ikke være passiv disippel. Det går ikke an. Det er klid det mulig. Du skjønner det at disippel, det er egentlig lærling. Greia er det at hvis jeg vil bli rørlegger, ja, da må jeg på skolebenken, og så må jeg gå gjennom hele teoriboka. Jeg må lære hele teorien om alle rør og bend og grader og temperaturer og gass og flytende væske. Masse greier. Hva som kan flyte gjennom et rør. Og hastigheten og hvor mye press et rør tåler. Forskjellige typer rør. Må jeg lære om det? Det står i boka, vet du. Da må jeg lese og pugge den. Jeg må avstå noen prøver. Når jeg kan dette her, ja, da blir jeg sendt ut i arbeidslivet. Amen. Og da får jeg en fagmester over meg, og da blir jeg lærling. Ja, da blir jeg lærling, forstår du. Og nå skal jeg, da skal jeg bli satt til oppgaver og sette sammen de røra. Nå skal jeg sette sammen de røra, vet du, i forskjellige grader og muffer og sånn. Forstår du? Og da er jeg lærling. Det vil da si en disippel. Forstår du?
Og hvis jeg en lærling, kommer på en fabrikk, jeg skal sette sammen rør, nå ber han der sjefen, vet du, fagmannen over meg da. Læreren min, han setter meg en jobb. Og jeg gidder jo ikke å røre med de røra jeg, når jeg går rundt med, på fabrikken med hendene i lomma, ja, så ser jeg på de andre. Og så sier jeg, ja, men det der, det kan jeg jo. Jeg har lært det der også, skjønner du. Og ja, nei, det sånn du fester her. Du skal bruke sånn og sånn braketter der. Det vet jeg alt om. Jeg har lært det der, skjønner du. Å ja, jeg kan det. Ja, så surrer jeg bort en hel dag. Jeg rotet meg bort i forskjellige avdelinger som ikke har noen grunn til å være i. For det var ikke derfor jeg var der. Jeg hadde blitt satt til en jobb. Det var å sette sammen de røra der sånn, og jeg fikk en tid på meg jeg skulle gjøre det. Men jeg gjorde ikke, så de røra ligger en haug på gulvet, og jeg brukte hele dagen på å gå rundt og prate om de andre og fortelle dem hva jeg kan. Ja, jeg kan jo det også. Det er der også, vet jeg, sånn har jeg gjort jeg også. Ja, hva skjer da? Han avdelingsleder kommer til meg, og du holder på røret, men har du røret borti her etter? Jeg ba deg sette sammen de røra, de ligger fortsatt i en haug. Du har ikke rørt det. Jeg har ikke brukt for sånne som deg, du kan bare stikke. Det her var veldig skuffende. Ha det, Jensen. Ja, hva da? Jo, for jeg var en passiv disippel. Jeg gjorde ikke jobben min. Det er du lærling, og du rører her. Du har ikke brukt for deg da, vet du. Hva skjører du meg? Og det er mange av de i Guds rike. Det er sånne disipler som går med hendene i lomma og sier, ja, jeg vet om det der, ja. Ja, jeg kan det der, så jeg har lest det, og jeg har gått på noen bibelskoler, forstår jeg. Og så lærte jeg om det å være disippel og sånn, så jeg vet mye om akkurat det der. Ja, men har du gjort det? Har du reist deg opp, min venn? Har du gått ut og så forsøkt dette her? Har du prøvd å sette røret sammen? Har du gjort som mesteren? For mesteren sier, mange sier, herre, herre. Eller han sier, det er ikke det jeg mener, han sier det at det er mange som kaller meg herre. Men de hører ikke på meg. Forstår du? Hvorfor kaller dere meg herre og ikke gjør som jeg sier? Sånn står det. Ja. Det var derfor Jesus var så lur. Han valgte ikke medlemmer. For de har lov å sitte på ræva, og det har vi sett. Hvertfall siden 2. verdenskrigen så har menighetene likt å bare sitte på ræva. Ja, for de er passive medlemmer. Du skjønner, det er ikke bibelsk, min venn. Nei, Jesus vil ha disipler. Det er å lette på ræva, gå i tro. Gjøre boka. Da blir det resultater. Da får du samme resultater som Jesus gjorde, forstår du. Amen, halleluja. Vi må reise vårt i Jesu navn. Amen. Glory to God. Så det var litt grann om visjoner som ligger i Levis ministry. Og det er å rekruttere folk inn i krigen, forstår du. Reise disipler, reise en hær som er villig til å forsvare Guds rike. Vi er i krig, for om du vil det eller ikke, så er vi en type krig. Satan er interessert i livet ditt, han vil ha deg i helvete så fort som mulig. Gud er interessert i livet ditt, han vil ha deg jevn i himmelen, forstår du. Det er krig om ditt liv, det er dæmoner som daglig feiter for å få tak i ditt sinn, og få holdt deg nede. Det er engler der ute som prøver å få jaga de dæmonene, og få guida deg hjem til himmelen, ved den hellige ånds kraft, i Jesu navn. Amen. Vi er i krig, vi som er mennesker skapt i Guds bilde, vi er i krig. Halleluja. Derfor er jeg her, for å hjelpe deg videre i denne her, og bli rekruttert til en disippel, og reise deg opp i Jesu navn, og gå ut. Halleluja, for vi skal innta landet. Det er Guds plan med menigheten, forstår du? Halleluja. Gud satte menigheten på plass, for Gud elsker menigheten, forstår du? Amen. Og menigheten var i bevegelse. Du ser jo det at når Moses tok med jødene ut av Egypt. De gikk sammen, de gikk gjennom havet, de gikk gjennom ørkenen og inntok landet. Hva skjedde? Jo, menigheten var i bevegelse. Halleluja. Ikke sitte på ræva. Nei, da de gikk, de satt beinet, de gikk i tro, forstår du. De gikk for å innta landet, forstår du. Halleluja. For at det, de ville ha ta det tilbake igjen. Guds rike skal komme, for vi ber det om. I Fader vår, kom i ditt rike, skje din vilje som i himmelen på og så på jorden.
Ja, vi må ikke sitte og be det mer. Vi må reise oss og gjøre det. Forstår du? Da blir det action. Halleluja. Det er ny tid i Norge. Da blir det slutt på å sitte og vente på Gud. Halleluja. Vi må reise oss opp og gjøre og gå med Gud. Når du reiser opp, da kommer Gud med en gang. Han vil gå med den som reiser seg. Se nå. Gud hadde gitt Moses et land. Kanans land. Og Gud sa, stå opp og innta landet. Så lenge de satt, så var ikke Gud med dem. Gud gjorde ingenting. De hadde fått landet. Men så lenge ikke du reiser opp og innta landet, så er det ikke ditt. Gud sa, reis deg opp og gå og innta landet. I det de reiser seg opp og begynner å gå, da kommer Gud med en gang. Da er Gud aktiv. Så lenge de er aktive i bevegelse, så er Gud i bevegelse. Så lenge du sitter, så sitter Gud. Forstår du meg? Du må reise deg opp og begynne å gjøre, forstår du? Halleluja. Når du gjør Guds ord, så blir Gud aktiv. Da begynner det å skje ting i livet ditt, vet du, som er bare kult. Halleluja. Da kommer Guds rike på plass. Og det er sånn vi skal bli, vet du. Amen. Og jeg håper det. Jeg har en sånn liten skjult agenda her, for jeg håper det å få til det, skjønner du? At du skal glemme at du er nordmann. Ja. Jeg liker, egentlig så er jeg ikke det glad i Ola Nordmann. Nei, han er for treig, skjønner du? Ola Nordmann er treig. Han sitter sånn. Det er ikke noe liv i det. Det er ikke noe hopp og sprell, vet du. Halleluja, det var reiser av deg, showtime. Være med på party og innta landet med glede. Halleluja. Sånn er det bare. Det er mange som sitter på møter i dag, så sitter de sånn og bare skuler. Ok, er det som er pastoren, ja? Ja, riktig, ja. Skal vi se hva han har for noe, da? Vi er på hvor han har studert den Bibelen der, en. Er han menig med det der? Kan det være riktig, ja? Å, skal du ha kollekt allerede nå? Hva som skjer nå? Hvem skal synge nå? Er det du holdt på? Det er mange som er sånn. De sperrer og blokkerer den hellige ånd i møtene. Møtet er spolert. Det er ødelagt. Hvis du har en sånn innstilling, så vær så snill å bli hjemme. Men når du kommer på møte, forstår, så skal du være i vill begeistring. Her er den hellige ånd. Halleluja! Nå skjer det! Halleluja! Nå blir det vekkelse! Jeg vil signe pastoren i Jesu navn. Amen! Jeg takker deg, far, for den herlige pastoren. Halleluja! Nå blir det bra. Amen! Og så er du med i sang og jubel og står på, vet du. Så blir det skikkelig, vet du. Da blir det bra møte, vet du. Halleluja! Du skjønner da at hvis du har sånn dømmende, kritisk. Hvis du har kritisk innstilt til møtene, så blokkerer du den hellige ånd og flyter i salen. Forstår du meg? Den setningen der kan gjøre at det blir vekkelse i Norge nå til uka, hvis du skjønte hva jeg sa for noe nå. Du skjønner, jeg har levd i vekkelse i flere år, jeg vet det. Jeg har det. Jeg har det helt fett. Oi, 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 det er godt. Amen. Det var litt av introen, eller innledelsen. Nå skal vi preike litt, vet du. Amen. Glory to God. Halleluja. Amen. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Amen. Jeg har en liten ting på hjertet som jeg må ta her, vet du. Oi, sammen skal vi se her. Jeg har en liten ting som jeg må ta med deg, som jeg har på hjertet. Og det handler om at jeg har gitt etter for press. Kan du si litt grann, det var jo ungdommer, herlige ungdommer i gruppen her, som spurte meg at, de ringte meg faktisk flere, og så sa, hei Levi, kan du ikke være så snill og lage noen klær? Lag noen hettegenser og t-skjorter og greier, og vi skal kjøpe det og greier. Og sånt noe da, så har jeg egentlig tenkt på det. Og så tenkte jeg at, det gjør vi, da setter vi i gang med det. Og jeg har laget noen logoer og noen og sånt noe da, bilder og sånt, som vi kunne ha på genser her. Når jeg har satt i gang med dette her, så kjente jeg i min ånd at Herren var imot det, kan du si. Det var ikke Herrens idé i det hele tatt.
Så jeg ønsker å gå forsiktig her, og så ønsker jeg å gi Gud vilja si. Det vil da si at jeg kommer ikke til å lage noen klær her i gruppa. Jeg gjør ikke det. Det handler om at jeg står da, hvis jeg setter i gang og lager klær og selger de, så kan jeg stå i fare for at det er jeg som får æren av noe her. Og det vil jeg ikke ha, min venn. Jeg er ingentingen her, forstår du. Jeg er ingentingen. Jeg er bare som deg. Jeg er bare en tjener, forstår du. Halleluja. Jeg er så redd for at fokuset skal bli tatt vekk fra Jesus. For det er han vi skal ære her, så det er ikke meg. Jeg er en vanlig person. Jeg er bare Levi, forstår du meg? Så at hvis jeg skal ha lage logoer, det står om Levis disipler, om Levis råtasser og sånt nå, så vil det bli at det kan kanskje være fare for at det blir en vrangleide. Folk begynner også å se opp til meg og kanskje tilbe meg. Det er helt farlig. Det er helt feil. Det er farlige greier. Så jeg må bare si det med en gang. Og jeg ber om tilgivelse, for jeg har gitt meg etter i dette her. Og så vil jeg bare fortelle deg at det blir ikke noen klær fra Levis ministry. Vi kommer ikke til å trøkke noen skjorter eller genser her og sånt nå. Det kommer jeg ikke til å gjøre. Så håper jeg at du har forståelse for det. For at du skjønner det at det er Gud som har satt meg her til å preke ordet til deg. Jeg har ikke satt for å designe klær til deg, forstår du. Men jeg vil bare levere sannheten og ordet og få deg til å reise deg opp i Jesu navn og bli fullt med Guds kraft og gjøre hans vilje. Halleluja. Vi er på vei hjem til himmelen, og det er det det dreier seg om. Alt dette her dreier seg om Jesus Kristus. Halleluja. Ikke meg i det hele tatt. Nei, det er bare Jesus. Han skal ha all ære, forstår du. Halleluja. Det er han som elsker deg. Det er han som døde for deg. Og det er han som vil ha deg hjem, vet du. Halleluja. Så la oss dele litt ord om han, forstår du. Amen. Glory to God. Det som jeg har fått på mitt hjerte i dag, det handler om arven. Halleluja. Og det er det det er. Gud er så herlig. Gud vil ikke at du skal være arveløs på noen måte. Gud vil at du skal arve kjempemye, forstår du. Halleluja. Og da ønsker jeg å fortelle deg hvordan du inntar den arven. Er ikke det fint da? For arven er bra, vet du. Halleluja. Det er så fint. Det er sikkert noen av dere som har arvet, og det var sikkert helt ordentlig, tenker jeg. Og så få en plopp inn. Amen. Glory to God. Halleluja. Det er naturlig for meg å bare åpne Bibelen selvfølgelig, for at den vi forkynner, det er ordet, det levende ordet som Herren er behaget. Guds ord som er ånd og det er liv. Amen. Så i dag så bare forkynner jeg det ordet her i Jesu navn, og så bare ber jeg en liten bønn her nå, sånn at den hellige ånd overtar mitt sinn og min munn. Det er veldig viktig for meg, sånn at det ikke er mine ord, men det er den hellige ånds ord i Jesu navn. Himmelske far, jeg bare priser deg. Jeg ærer deg, Jesus, for Levis ministry. Jeg ærer deg for hva du har satt meg til, far. Halleluja. Jesus, jeg vil bare avta sånn at du kan bare innta her nå, far. Jeg priser deg, far. Halleluja. Jeg velsigner et hvert menneske i denne gruppa her. Jeg takker deg, Hellige Ånd, for at du toucher et hvert hjerte i dag. Så at de får hjertene åpnes i dag. Så at de får tak i sannheten i Jesu navn. Amen. Halleluja. Halleluja, takk og lov. Himmelske far, jeg bare gir deg min forstand i dag. Jeg vil bare tenke dine tanker i dag og tale dine ord med mine lepper om min far i Jesu navn. Og jeg gir deg all ære, far, i Jesu navn. Amen, glory to God. Du har en bibel. Vi slår opp i Lukas 15. Og du som er ny i gruppa, så har jeg sagt det til alle sammen tidligere, at Bibelen, det får du gratis som app på telefonen din. Amen. Så der får du Bibelen gratis. Du laster ned gratis. Hvilken Bibel du vil på alle typer språk. Og der kan du slå opp der som jeg sier det. Og så kan du se. Og så leser du Bibelen sammen med meg. Forstår du? Amen. Og det er fint å ha en Bibel og være i ordet mye. Amen. Det er herlig, vet du. Det er da vi skal i Lukas 15. Og så er det vers 11-24.
Halleluja og glory to God. Åre shandara ki hindi yara kvaradia dore rosondo. Der står det i Jesu navn. Så sa han. Det er Jesus som sa det, vet du. En mann hadde to sønner. Den yngste av dem sa til sin far. Far, gi meg den delen av eiendommen som tilfaller meg. Så delte han eiendommen mellom dem. Ikke mange dagene etterpå så samlet den yngste sønnen sammen alt sitt og dro til et langt, langt der borte. Og der sløste han bort alt det han eide i et nedbrytende liv. Men da han hadde brukt opp alt, ble det en svær hungersnød i landet, og han begynte å lide nød. Da gikk han av sted og slo seg sammen med en av dem som bodde i landet. Og han sendte ham ut på marken for å mate svina. Og han spiste seg gjerne mett av de skolmene som grisene åt av. For ingen gav han noe. Men da han kom til seg selv, sa han, hvor mange av mine fars leietjenere har brød i overflod, mens jeg går til grunne av sult. Jeg vil stå opp, jeg vil gå til min far, og jeg vil si til ham, far, jeg har syndet på deg, og framfor himmelen, og framfor deg. Og jeg er ikke lenger verdig til å kalles din sønn. Bare gi meg en tjeneste, så jeg kan være en av dine leiekar. Og han stod opp og kom til sin far. Men da han fremdeles var langt unna, så hans far ham, og han fikk inderlig medlidenhet med ham. Han sprang ham i møte og falt rundt halsen hans. Halleluja, for en god far. Glory to God. Og sønnen sa til ham, far, jeg har syndet framfor deg og framfor himmelen, og jeg er ikke lenger verdig til å kalles din sønn. Men faren sa til tjeneren, hent frem den beste festdrakten, og ha den på ham, og sett en ring på fingeren hans, og sandaler på føttene hans. Kom så hit med gjøkalven og slakten, og la oss ete og være glade for denne sønnen som var død. Han har blitt levende. Han var fortapt, og var blitt funnet. Og så begynte de å bli glade. Halleluja, halleluja. Forstår du meg hvordan Guds rike henger sammen? Gud sier, det er Gud som skriver jo dette her, sier at sønnen gir krav på rikdommen. Sønnen gir krav på sin arv lenge før faren var død. Faren var i live. Han eide et land. Han var konge. Ja, jeg deler landet, sier han. Og han hentet regnskapsfører, og de satte verdi og satt taks på eiendommen. Og han punget ut masse penger til sønnene sine. Og så tar den ene sønnen med seg all gull og sølv, og reiser til et annet land. Og så fester han, så er det party, forstår du. Han drekker seg full og leier horer og herjer og bøtter på. Og har bare show, har det moro, vet du. Heier hele tiden, vet du. Han er jo rik. Han får mange venner nå. Alle damene flyr etter han. Wow! Han skiver ut penger, sa han. Han er leker stor kar, forstår du. Det er det som skjer her, sånn. Og han slo. Og så etterpå så kom det en sult, og det kom en hungersnød i landet. Og du skjønner det at en hungersnød er det at du mangler noe. Da har du manko på noe i ditt liv når en hungersnød kommer. Det er et behov som ikke er mettet, forstår du. Og det handler om at når det behovet ikke er mettet, så må du søke noe for å få mettet det. Og han karen her, han kom egentlig fra sin far i himmelen. Det er det hele bildet dreier seg om. Det er Gud, den allmektige. Og så hadde han vært hos Gud, forstår hun. Og han hadde den arven. Han tok ut arven, for nå vil han leve et evig liv. Et annet liv. Så han tok med seg rikdommer, og han reiste til et annet land. Og det betyr verden. Han ville gå vekk ifra Gud, den allmektige Gud, far. For han ville ha det moro i verden. Han tok med seg masse verdier, og han reiste ut i verden. Og han festet, han hore, han drakk og herjet på, forstår hun.
helt til han lider hungersnød. Fordi han var hjemme hos sin far, forstår du, så var alle behovet hans dekket. Han var full av kjærlighet og glede, og han var velsignelse for operativ. Han hadde alt, forstår du. Men i verden så har de ingentingen, forstår du meg? Han merket at han ble fattig i verden. Og så sier, og så står det, hvorfor da? For det var ingen som gav ham noe, står det. Og ikke mange dagene etterpå, så skal vi se. Men da han hadde brukt opp alt, så kom det en svær hungersnød over landet, og han begynte å lide nød. Da gikk han av sted og slo seg ned sammen med en av dem som bodde i landet, og han sendte ham ut på markene for å mate svin. Og han, i den nøden her, så slo seg ned som en som bodde i landet. Og han eide svin. Så han gikk ut og matet de svinene. Vet du hva det bildet her betyr? Det er djevelen. Djevelen eier svina. Forstår du? Svina, det er de menneskene som er perverse, forskrudde. Det er kriminelle. Alt Satan gir mennesker som er fortapte, det er søppel. I skolmes er ikke noe næring. Du blir bare syk av det. Det er forderva mat som han gir grisene. Og det står at han selv spiste av det. Han var på kne, altså en Guds sønn. Han har brukt opp hele arva si i verden. På synd og hor og dritt. Og det som skjer nå, han har slått seg sammen med djevelen. Og han mater svina. Og han spiser seg mett på forderva mat som har skolmer. Han kryper nå på alle fire, sammen med grisene, i en gjørmete jorde. Og han eter seg mett av den søpla. Forstår du meg? Som er i verden. Det er pornografi, og det er stoffmisbruk, det er alkohol. All den dritten der, det er skolmene som grisene får. Det er all synden, det er grisemat, forstår du? Det er det han gir, og det han spiste. For det står, for ingen gav ham noe. Hvorfor står det det, at ingen gav ham noe? Jo, fordi at han kommer fra Guds rike. Det betyr at pappa i himmelen hadde bestandig dekt alle hans behov. Han fikk bestandig av pappaen sin. Gud gav bestandig. Men når denne sønnen her kom til verden, og da kom han inn i et annet verdenssystem, og i verdenssystemet så er det ingen som gir. Alle har gjerrige, alle har tilbake. For verdenssystemet så sier spar mens du har, så ingen gir. Han kommer fra et annet, så sier det gi, så skal du få. Et annet guddommelig system. Så han trodde at det var sånn i verden, sånn som han hadde det hos Gud. Så han kom til verden, han begynte å lide nød. Han var fattig, han klarte seg ikke. Og så står det, for ingen gav ham noe. For han var vant til å få av sin pappa, så han fikk helt sjokk hvordan det var i verden, forstår du. Så han krabba. Han krabba sammen med grisedritt og spiste alt dette her. Han så ikke ut. Han gått månedsvis uten å få dusja og barbert seg. Han var lang i hår og skjegg og skitten. Han hadde sikkert grisemøkk i skjegget sitt. Og han så ikke ut. Han lukta drittet. Han lang, på lang avstand, forstår du. Denne gudsmannen som var rik, han krøyp nå i søla sammen med grisene og spiste søppel. Som Satan gir sitt folk. Det er søppel. Det er griseskolmer. Det er ikke noe mat det for Guds sønner, forstår du. Og så står det der, i neste vers så står det, men da han kom til seg selv. Du skjønner det, min venn. Du må bli mett på Satan. Du må bli kvalm av den dritten Satan gir deg. Når du åpner et mettningsnivå av din, nei, jeg orker ikke mer av den søpla Satan gir meg. Det er ikke mat for meg. Jeg blir ødelagt. Jeg synker bare lenger og lenger ned i livet mitt. Jeg vil ikke ha det mer. Du skjønner at når du får den oppfatningen av livet, at du har drittlært den søpla Satan gir, ja, da skjer noe med deg, min venn. Da har du kommet til deg selv, sånn som han her sier. Sånn som denne han sa. Men han kom til seg selv. Han begynte å forstå. Wow, vet du hva? Jeg er jo Guds sønn. Er det jeg gjør?
Hvorfor kryper jeg søla sammen med de perverse grisene? Hvorfor tar jeg imot den dritten som Satan gir meg? Det er ikke mat til meg, jeg vil ikke mer. Det er å komme til seg selv, forstår du. Han våkna, han fikk en aha-opplevelse, forstår du. Han sa, hvor mange av mine fars leietjenere har ikke brød i overflod, mens jeg går til grunn av sult, forstår du. Halleluja! Du skjønner det brødet de hadde. Det er Jesus, han er livets brød, forstår du. Det var den maten, den åndelige maten han trang, forstår du. For å få ordentlig liv, forstår du. For Jesus sier, mitt ord er ånd, og det er liv, og Jesus er livets brød. Halleluja, det står i Johannes 6. Amen. Så sier han, jeg vil stå opp, og jeg vil gå til min far. Jeg vil si til ham, far, jeg har syndet mot himmelen og framfor deg. Og jeg kan ikke lenger, jeg er ikke lenger verdig til å kalles din sønn. Gi meg en leietjeneste, som en leiekar, som en av leiekarene dine. Halleluja. Han skjønte det at han har levd et forferdelig liv. Han har gått ifra sin herlige far. Og han har sløset bort alt. Han har fått av sin pappa. Han er så lei, så han tenker, å faen meg, jeg kan ikke komme tilbake igjen. Jeg har dritig meg skikkelig ut. Jeg har vært en versting her. Jeg har sløst bort alle pengene til faren min. Jeg har vært en idiot. Og jeg sitter på kne og spiser grisemøk. Jeg er ferdig, jeg er ferdig, jeg er ferdig. Jeg vil sikkert ikke ha meg. Men jeg prøver. Jeg leier grisemat. Jeg tar en sjans. Jeg går hjem til min far. Jeg bøyer meg. Altså, jeg angrer, far. Jeg har gått ifra deg. Jeg angrer. Forstår du? Jeg vil stå opp til min far, og jeg vil si til han, far, jeg har syndet framfor deg og framfor himmelen, og jeg er ikke lenger verdig til å kalles din sønn, gi meg bare en tjeneste som en leiekar av dine. Og han sto opp, og han gikk til sin far, men da han fremdeles var langt unna, så hans far ham. Du skjønner det, at det faren, vet du, han sto på, han var i slottet sitt, kongen, forstår du. Og når sønnen, han har gått i mange dager, for han kommer fra, du skjønner, han går fra verden i tro. Han reiste seg opp, han går mot faderen sin. Det er en åndelig ting som han reiser seg opp i tro, og tenker, pappa vil kanskje ta imot meg. Jeg går til far i himmelen og ber om tilgivelse. Det er så riktig, fra grisepingen, og så reiser du opp og går til far og ber om tilgivelse, forstår du? Halleluja! Men det som skjer, han har gått i dagensvis, full av grisemøkk, ubarbert, han har ikke dusjet på lenge. Han går over jordene, forstår du? Og så står faren på verandaen, vet du, halleluja, på slottet sitt i andre etasjen. Og han står og ser ut over sitt landskap, og han tenker alt det land han eier, halleluja! Og så ser han en skygge der nede. Han ser en skygge der nede på åkeren. Tenker, i all verden, hvem er det der? Det kommer en gående hit der han skal hit, tenker han. Og så ser han nærmere, vet du, og så ser han at han halter som måten han går på, forstår du? Og han ser, og han forstår, nei, men det er sønnen min! Det er sønnen min, han kommer til pappa! Halleluja! Sønnen min kommer, så faren og skreiker, og så sprang han ned trappene, forstår du? Og han hylte rundt i alle rommene i slottet, og skrek, sønnen min kommer tilbake igjen! Halleluja, gjør klar! Vakter, tjenere, reisere! Gjør nå, min sønn kommer! Og han bare hei på seg skoene, og han sprang bortover. Nå skal vi lese her. Og han sto opp og kom til sin far, men han fremdeles var langt unna. Hans far fikk ham inderlig med lidenhet med ham. Han sprang ham i møte og falt om halsen hans og kysset ham. Det var pappaen det, halleluja. Pappaen har sprang inn i møte, der er sønnen min. Og han kastet seg ut halsen på seg, min sønn. Og han kysset ham på kinnet. Det er Gud vi snakker om. Sånn er Gud, forstår du. Han elsker deg, vet du hva? Det kysset da var sikkert ikke behagelig, for det var jo grisemøkk i skjegget hans. Det lukta dritt, det lukta gammel død mann av den sønnen. Men og faren gikk i purpurrød, full av gull og diamanter. Skikkelig rik høvding, forstår du?
Men han glemte alt sammen. Han så ikke på den skiten. Han så ikke på det. Han tok sønnen min. Han så kyssa på kinnet. Kom her med deg. Jeg elsker deg. Jeg har savnet deg så. Det er så godt å se deg igjen. Forstår du meg? Hva som skjedde her? Det er den grisemøkken som hang på den skjegget og hår og alt sammen. Og drakta hans var så skitten. Det er et bilde på all den synden han har hatt i verden. Kanskje han hadde voldtatt og drivet med hor og mord og all dritten av det søpla som Satan har. Masse forferdelig vonde ting. Gud så ikke på det. Kom her med deg, min sønn. Forstår du meg? En annen far kunne ha sagt, hvem er du? Er du klar over hva du har gjort med meg? Jeg måtte bruke flere dager her til å regne ut hva all verdien på alt jeg har for å gi deg arven. Og så går du bort med horer, og så bruker du opp min arv. Er du klar over det at du har bringet skam over mitt ansikt? Nå er andre rike, de tenker også en stor tulling jeg har, som at min sønn kommer sånn. Og så kommer du hit til meg. Jeg vil ikke ha det her. Stikk! Du har gjort skam over hele familien her. Ikke Gud. Nei, kom her. Jeg tilgir deg, jeg tilgir deg, jeg tilgir deg. Kom her, min sønn. Forstår du, han elsker deg. Amen. Glory to God. Amen. Halleluja. Og så sier også sønnen sa til ham, far, jeg har syndet framfor himmelen og framfor deg, og jeg er ikke verdig til å kalles din sønn. Men faren sa til tjenerne, hent festdrakten og ha den på ham. Forstår du? Sønnen var bare opptatt av syndene sine, han bøyde seg. Og så sier han, min pappa, pappa, jeg er ikke verdig til å være din sønn. Vet du hva, faren? Han ville ikke høre på det. Han sa, og så sa han til tjenerne sine. Det betydde at han hørte ikke på sin sønn. Han bare sa ifra at med en gang til tjenerne, hent fine klær, hent festdrakten til han nå. Han begynte å kommandere tjenerne og så ordne opp en sønn med en gang, vet du. Det betyr han var allerede sønnen hans. Det har bestandig vært sønnen hans. Men sønnen var redd for at det nå var ikke han verdig mer. Forstår du? For han var undertrykt i verden. Satan undertrykker alle som er i verden. Du har ikke lyst til å komme. Du tror at du er så liten og du har ikke vært noe alt det greiene her. Undertrykkelse? Ja. Satan? Ja. Han undertrykker alle. Derfor så har han vært i verden og fått skamhjuling av djevelen. Og han kommer tilbake med mindreverdighetskompleks og sier, jeg er ikke verdig. Forstår du? Men han var verdig i faderens øyne. I faderens øyne så tenker du har bestandig vært min sønn. Halleluja. Glory to God. Amen. Glory to God. Halleluja. Så faren sier, hent fram den festdrakten og ha den på ham. Halleluja. Og vet du hva den festdrakten er for noe? Han blir avkledd i skiten, og han blir renvasket i lammets blod. Han blir tilgitt der og da. Han blir døpt. Amen. I det han blir vasket rein, så blir han døpt. Og så får han festdrakten. Vet du hvordan drakt det er? Da blir du ikledd i Jesus Kristus. Da er du klar til bryllup. Amen. Da blir du klar til bryllup, forstår du? Halleluja. Det er en herlig festdrakt å gå med, og den skal du aldri ta av deg. Du skal gå med den festdrakten, forstår du? Halleluja. Og det står videre her, ha den på ham, og sett en gullring på hånden hans. Halleluja! Du skal ha en gullring. Sett en gullring på hånden hans. Og jeg må si det at på den tiden her så hadde de ikke Mastercard og Visa-kort. Og America Express, eller hva det nå er. De hadde ikke det på den tiden her, skjønner du? Nei, på den tiden her så hadde de signering. Forstår du? De handla, og så kjørte de ringen rett i lære. Og så var det symbol, vet du. Hvilket kongerike det var. Bare kjørte ringen i lære, så hadde de handla. Og så kom regningene hjem til slottet, og faren casha det ut. Han betalte.
Så at når han signering, sønnen fikk en signering, så han bare shoppa med ringen, forstår du? Halleluja! Han fikk masterkort av faren med en gang. Og jeg skal si deg, når du er en Guds sønn, så skal jeg fortelle deg hvordan du shopper. Amen! Det funker bra på shoppingsenter også, forstår du? Amen! Greia er det at du ber for syke. Du kaster ut demoner. Og hver gang, du skjønner at det er hver gang, sier jeg befaler at du blir helbredet nå i Jesu navn. Hver gang jeg sier Jesu navn, så stempler jeg ringen. For der står det Jesu navn. Amen. Og da har Jesus betalt, forstår du. Jesus betalte alt på korset når han døde for deg, forstår du. Han tok all forbannelse på korset, så han har betalt prisen. Og vi som er Guds sønner, vi går med en signering. Og vi bruker den signeringen hver gang vi folk går til frelse. Vi kaster ut demoner i Jesu navn. Halleluja. Folk blir frelst i Jesu navn. Folk blir helbredet i Jesu navn, forstår du. Og regningene blir sendt til faren. Og han betaler det. Amen. Forstår du meg nå? Du må være ikledd i Jesus Kristus. Du må ha signeringen, forstår du? Halleluja. Nå begynner vi å snakke her. Amen. Glory to God. Og så står det videre i verset her. Og sett sandaler på hans føtter. Sandaler på hans føtter. Det er at vi skal vandre i Jesu fotspor, forstår du? Halleluja! Vi skal ta opp vårt kors og følge ham. Halleluja! Vi skal gå inn i velsignelsen. Vi skal vandre med ham daglig. Og være med ham og gjøre det han setter vår sjel, forstår du? Amen! Og det er så bra. Takk, Jesus. Glory to God. Amen! Og så sier det i neste vers, så står det. For denne sønnen var død. Og han nå blitt levende. Han var fortapt. Nei, jeg hoppet over et vers her. Kom så hit med gjøkalven og slakt den. La oss ete og være glade. Kom hit med gjøkalven og slakt den. Og la oss ete, for nå skal vi være glade. Vet du hvem gjøkalven er? Som ble slakta. For at han skulle bli ikledd Kristus og få gjøkalven, at han skulle få gullringen. Det var Jesus Kristus. Jesus Kristus var gjøkalven her i dette bildet her. Han ble slakta for at han kunne be for folk og så shoppe med gullringen. I Jesu navn så befaler jeg dæmonen å fly ut av ditt liv. I Jesu navn! Amen. Det var noen som måtte dø for dette her og betale prisen, og det var Jesus. Og det var gjøkalvet som ble slakta den dagen der, for at de skulle være glade, for at sønnen kunne komme tilbake, forstår du? Det er frelsesverket dette her, forstår du? Guds plan var å slakte sin sønn på korset, for at vi kunne komme tilbake til Faderen og bli ikledd Jesus Kristus, og få tøfler på føttene våre, og sandaler, og at vi kan gå i Jesu fotspor, og ha Herrens signering, forstår du? Halleluja! Og det er det som er så fint, forstår du? Glory to God! Amen! Og så står det i neste vers. For denne sønnen som var død, han har blitt levende. Han var fortapt. Han nå blitt funnet. Og de begynte å bli glade. Amen! Da er det all grunn til å glede seg. For da er frelsen på plass. Halleluja! Glory to God! Amen. Det er sånn, vet du. Det var den arva. Amen. Jeg har mer om arve, da. Det er ikke bare det, skjønner du. Vi har litt til. Jeg håper ikke du har dårlig tid. Du legger deg ikke så tidlig. For det er Guds plan at du skal arve, min venn. Det er det. Har du sett den siden der, midt inne i Bibelen? Rett før Matteus evangelium. Da står det. Nå ser du det speilvendt. Det nye testamentet, ser du. Amen. Det nye testamentet. Ja, men da er det testamentet da, Jon. Ja, det er det testamentet, forstår du. Det er skrevet et testamentet.
Bibelen er delt i testamentet. Testamentet er det at når et menneske dør og erklært død, så har du gjort det arving. Det blir testamentert. Det er et viktig dokument som trer i kraft den dagen mennesket som skrev det blir erklært død. Da trer det dokumentet i kraft og er gyldig. Forstår du? Fordi at vi oppfatter livet slik at når du forlater denne jorda her, så kan ikke du ta med deg noe av den verdien her inn i evigheten. Nei, den blir værende her. Og da er det en fin orden blant oss mennesker at du kan gi dette her til din kjære når du forlater denne planeten. Og det gjør vi gjennom da for eksempel det testamentet, at du adresserer dine livsverdier, eller dine eiendomsdeler, til en nær slekt og en venn. Forstår du meg? At det arveverdi blir fordelt på en rettferdig måte. Amen. Og du skjønner det er sånn det er. At når noen dør, så har andre en rett til å arve det du hadde her i verden, forstår du? Amen. Og det er en som døde for vårt, forstår du? Halleluja. Skal vi se her. Ja, la oss bare gå rett inn i neste vers her. Når det gjelder arv, forstår du? For jeg har lyst til å gå igjennom dette her med arv på en ordentlig måte, sånn at du får det, får tak i dette her med det. Det er et viktig dokument, egentlig. Og da, hvis du har Bibel for seg, så ser du i Hebreerbrevet, kapittel 9, og vers 16, og så 17. Og der står det: for hvor det er et testamente, der er det også nødvendig å få bekreftet at den som er opprettet testamentet er død. Og det er det jeg sa til deg. Den som har skrevet testamentet må bli bekreftet død. Så lenge jeg har skrevet testamentet og jeg er i livet, så er ikke testamentet aktivt. Det er i hvileposisjon helt til jeg er død. Da er det aktivt. Forstår du meg? Så sånn er det. For et testamente kommer først til å gjelde ved død. For det trer aldri i kraft så lenge den som satte det opp er i livet, sier Bibelen. Og det er en sannhet. Forstår du meg? Derfor, og det testamentet som ble skrevet her sånn, til oss mennesker, det er fordi at det var en som døde. Og det var hans navn var Jesus Kristus. Amen. Og hans far i himmelen skrev testamentet til oss. Så at vi kan arve det Jesus hadde. Ja, men kjære, hadde Jesus så mye? Om Jesus hadde mye? Jesus eier planeten her, jorda. Det er hans eiendom. Jesus sier, meg er gitt all makt i himmel og på jord. Ja, jorda eier, det er Jesus sin eiendom. Gud skapte jorda for Jesus. Den verden her er Jesus sin eiendom. Forstår du meg? Ja, Jesus eier himmelen. Det er Jesus sin eiendom. Så det er svære greier du kan arve, skjønner du? Hvis du tenker på en onkel, ja. Nei, men Jesus, det er Jesus som har skrevet det testamentet her. Jesus skrev testamentet. Og nå kan du arve det. Du kan arve Guds rike. Forstår du meg? Arve evig liv til himmelen. Og du kan arve her på jorden, forstår du. Amen. Men du skjønner det at et testamente blir virkelig kraftig dersom du setter deg ned og begynner å lese gjennom dokumentene. Forstår du? Det også er en viktig ting når det gjelder arv. For at hvis du får, for eksempel, du får i postkassa di, en svær skoeske, nærmest, med full av dokumenter. Og så leser du at, hei, dette er jo amerikansk. Og så leser du bare noen skummer fort igjennom, så ser du at det står om at du har en onkel som ikke du visste om i Amerika. Ja. Og han eide to fabrikker, en svær bondegård og noe greier. Han hadde det veldig bra, økonomisk sett. Han har vært opptatt, den mannen der. Og han vil at du skal arve det. Og så tenker den der personen det at,
Nei, vet du hva? Alle de sidene her er jeg... Nei, nei, det gidder ikke jeg å lese, altså. Nei, vet du hva? Og så dropper du de søpla. Ja, da du dum. Hvis du gjør det. Det er en feit eske, altså. Bare så vidt passer i postkassa di. 2000 sider. Som du må lese gjennom. For å finne ut hva er det du må gjøre. Må du forandre ditt liv for å innta... Og sånn at du kan gjøre krav på den arven din. For du skal overta nå to fabrikker, en svær bondegård, i Amerika. Og da står det forskjellige ting hva du må irettesette deg til, for å gå inn i den posisjonen som din onkel hadde, ved å styre de fabrikkerne han hadde og sånne ting. Det er forskjellige ting du må sette deg inn i. Og kanskje det at du må gi avkall på noe i ditt liv. Jeg tenker for eksempel at hvis jeg hjelper meg da, så tenkte jeg nok det at da hadde jeg forstått det slik at da kan ikke jeg bo her. Da må jeg bare gi opp det livet jeg har her. Jeg må si opp min jobb eller hva jeg nå har. Jeg må selge huset mitt. Jeg må gjøre meg i stand til å flytte til Amerika og overta det. Forstår du? Ja. Og da må du gi opp noe for å innta en arv. Og det er sånn på Bibelen nå, sånn er det i det bibelske, det åndelige, forstår du? For at jeg skal innta den arven som Gud har skrevet. Hele den boka handler om en arv. Hele boka handler om en arv til deg. Det her er testamentet. Det står i Bibelen. Testamentet, jeg tuller ikke. Gud er derfor Gud. Gud har svart. Han har skrevet det i testamentet. Og Jesus døde. Derfor så er testamentet aktiv. Vi leste det akkurat. For at testamentet kommer først i gjelde, må ved død, for at den trer aldri i kraft så lenge den som har satt det opp er i livet. Så Jesus som satt opp testamentet, han måtte dø. Og det har han gjort. Det er 2000 år siden. Så du har fått et testamentet som har gjeldig for ditt liv i 2000 år. Halla, Sondre. Amen. Forstår du meg? Så da er du kjemperik. Du eier verden. Du kan overta verden med Guds ord. Fordi at Gud har skrevet testamentet til deg, Gud har skapt verden, og Gud ga verden til Jesus. Jesus ruler verden, forstår du? Jesus ruler alt. Så at det vil Gud bare gi til deg. Her er testamentet. Du må gå gjennom noen skrifter for å skjønne hvordan du skal innta din arv. Forstår du meg? Dette er veldig viktig. Halleluja. Så da må du kanskje, du må gi avkall på noe i ditt liv. Kanskje ikke, du må ta imot Jesus. Du må bli adoptert av Gud og bli Guds sønn. Du må døpe deg i vanngraven, gå i vanngraven, vanndåpen, bli åndsdøpt. Du må legge vekk det syndige livet ditt. Det sier testamentet. Skikk deg ikke lik denne verden, sier testamentet. Ok, ja, men da vil ikke jeg bli sånn som de i verden. Nei, fint, nå begynner du å arve. Nå har du aktivert testamentet ditt. Nå begynner arven å komme på plass. Og det er jo mindre synd du gjør, jo mer distanse du får fra Satan, jo nærmere himmelvent og åndelig du er. Jo mer inn i velsignelsen gjør det, forstår du. Og da vil testamentet bli aktivt. Da blir det du arver, det kommer mer og mer til deg. Forstår du? Du har et valg. Du har et valg. Satan eier alle syndene og forbannelsen i verden. Forstår du? Så lenge du gjør hva Satan sier, så er du lydig i han. Og når du er lydig i Satan, da er du nødt til å være ulydig i Gud. Men så lenge du er lydig i Gud, da har du nødt til å være ulydig i Satan. Du kan ikke være lydig i begge. Det går ikke an. Så her lokker Gud på deg med en arv. Du kan arve jorden, og du kan arve himmelen. Du er rik. Men du må gi avkall på noe. Du må gi opp ditt liv som du har i verden. Det er småtteri du må gi opp, for at du får hjelp av den hellige ånd. Det er piece of cake. Jeg klarte det bra. For jeg fikk hjelp av Herren. Halleluja. Uten han så hadde jeg ikke klart noen ting. Jeg skal garantere deg. Så jeg er på vei inn i min arv. Jeg vil ha arv. Jeg vil bli steinrik. Og Gud vil at jeg skal bli rik også. Jeg har akkurat lest det. Han kom hjem og fikk gullring. Og de slakta gjøkalsen klen opp i de rikeste klærne. Gud tenkte rikdom. Sett på han de peneste klærne. Gud tenker rikdom. Han vil kle deg opp i rikdom. Forstår du meg? For du tilhører Guds rike.
Men du må gi avkall på det. Det har jeg akkurat lest. Han gikk fra grisebingen, den sønnen. Han måtte gi avkall på grisemat for å gå hjem til faren. Det er ikke vanskelig det, å slutte å krabbe i søla og spise grisedritt. Nedtråkka grisemat. Æsj, i søla. Det er ikke lett, det er lett å gi avkall på det å gå hjem og bli frelst og få den velsignelsen. Det er å si ha det til Satan. Jeg vil ikke ha det drittmaten mer. Jeg vil hjem til min far i himmelen. Jeg vil ha ordentlig mat nå. Jeg vil ha fest. Jeg vil spise av gjøkalven. Amen. Glory to God. Halleluja. Og det er det som er så fint, forstår du. Halleluja. Så det er det der, vi må gi avkall på vårt liv for å innta den arven, og det er en feit, fin arv, forstår du? Amen! Glory to God! Halleluja! For det handler om frelsen. Jesus vil komme og hente deg, og Jesus vil hjelpe deg fra det elendige livet som Satan har gitt deg. Forstår du meg? Det ligger i mitt hjerte å fortelle deg det nå, at denne herlige boka her med levende ord, han legger også vekt også på at i denne Bibelen her så er det skrevet om Guds vilje. Og i denne Bibelen her så er det skrevet om Satans vilje. Og i denne Bibelen her så er det også skrevet om din vilje, forstår du. Ja, fordi at det handler om sannheten. Ordet er sannheten, og Gud har ikke lagt skjul på noen ting. Det er ikke noe hemmelig her. Alt er dønn ærlig. Alt sammen. Det er sannheten. Så da ser vi på hvordan gikk det med de menneskene, og Gud sa sin vilje. Gjør det og gjør det, for det er min vilje, sier Gud gjennom ordet. Og de som gjorde Guds vilje, de ble rike, de ble velsignet. Men de som gikk bort og gjorde Satans vilje, de ble forbannet. Da kom krig og elendighet, sult og nød og sykdommer kom over dem. Og de døde, det står i boka. Og historien gjentar seg. Det skjer i dag også. Det er det samme. Bibelen er sann, så den snakker om min vilje, Satans vilje og Guds vilje, forstår du? Og da kan du lese i boka, da skjønner du hvilken vilje du skal følge, så får du det bra. Ditt valg, forstår du? Amen. Men jeg ønsker at du skal få en forståelse av hvordan får jeg arvet Guds rike? Jo, vi skal gå gjennom boka sammen med deg. Så skjønner du det, hvilken vei du skal gå for at du skal innta din arv, du også, forstår du? Amen. Jeg har lyst til å lese et vers til som er veldig herlig. Og det står i Matteus 21, og det er vers 2-11. Og her var jeg på villspor. Jeg slo opp i feil. Feil bok. Jeg slo opp i Facebook. Nei. Skal vi se. Amen. Det er det som er så fint, vet du, med Guds ord. Halleluja, det er sannheten. Amen, glory to God. Halleluja, skal vi se. Det er 21.2 til der, ja. Halleluja. Og der står det. Og da sa han til dem, gå inn i landsbyen rett foran dere, og straks skal dere finne en esel som er bundet med en eselfole. Sammen med det, løs dem og før dem til meg. Og hvis noen sier til dere, skal dere svare, Herren har bruk for dem. Og straks da han sendte dem med, alt dette skjedde for at de skulle gå i oppfyllelse. Så var, som var talt ved profeten som sier, si til Sions datter, din konge kommer ridende ydmyk og ridende på et esel, lastefolen. Så gikk disiplene av sted og gjorde det Jesus befalte dem. De kom med eselet, og eselfolen la klærne sine på det, og han satt seg på dem. Og en meget stor folkemengde bredte klærne sine på veien. Andre skar grener av trærne og spredde dem utover veien. Folkeskarene som gikk foran dem, og de som fulgte etter dem ropte og sa, Hosianna, du Davids sønn, vær velsignet, han som kommer i Herrens navn. Hosianna i det høyeste, halleluja, det er Jesus. Og da han var kommet inn i Jerusalem, ble hele byen satt i bevegelse, og han sa, hvem, og de sa, hvem er dette?
Og da sa folkemengden: «Dette er Jesus, profeten fra Galilea.» Halleluja! «Fra Nazaret til Galilea.» Da gikk Jesus inn i tempelet, og han trev dem ut som... Det er Jesus fra Galilea, det er der vi skal stoppe, vet du. Halleluja. Du skjønner det. Her er det snakket om at Jesus, han kom ridende på lastedyrets fole. Han hadde to dyr som ble løst til ham, og ingen hadde sittet på dem. Og de ble løst med disiplene. De hentet de dyra her. De gjorde dem klar for at Jesus skulle ri inn i byen Jerusalem. Og han satt på lastedyrets fole. Fordi at grunnen til at det står der, forstår du, det handler om at Jesus bært en voldsom last, forstår du. Han tok alle syndene på seg. Han tok all forbannelse på seg. For han skulle på vei til korset og bli korsfestet. Og han hadde med seg hele verdens forbannelse på sine skuldre. Og derfor så måtte han ri lastedyrets fole, forstår du. Halleluja, for han hadde en voldsom last. En bedigen last full av dritt, forstår du? Alle dine synder han var lastet med. Alle dine feil var han lastet med, forstår du? Og han gjorde seg klar til å ri inn i byen. Og for å dø for deg, forstår du meg? Og etter han var død, forstår du? Her kommer bildet hvorfor han hadde to dyr. Forstår du? Det står her sånn. Han går inn i landet i byen rett foran dere, og straks skal dere finne et esel som har bindet med en eselfole. Det er to dyr, forstår du? Jesus sitter på det ene dyr, og det er et dyr som er ledig, forstår du? Og han rir hjem til staden i himmelen. Han er på vei hjem til himmelen i Jerusalem, det hellige landet, forstår du? Og han vil gjerne ha deg med seg. Og derfor er det tomt esel han rir med seg. For da plasser deg, min venn. Jesus døde for deg. Han tok all lasten for deg. Han tok all forbannelse og alle syndene på korset, forstår du? Og han gjør det så enkelt. Ikke som at du skal slippe selv å gå. Vil du sitte på med Jesus til himmelen, forstår du? Halleluja! Og det er det som er så fint, forstår du? Amen! Halleluja! Og det er sånn det er at vi når vi tar oss og bøyer våre knær framfor mesteren Jesus, og tar imot den frelsen som ikke du har, du har ikke, det er ingen av oss som har fortjent sånn frelsen. Alle hadde fortjent døden. Alle vi mennesker har fortjent helvete, forstår du? Men Jesus ba sin far, kan jeg gå ned og dø for dem med synder? Jeg vil ha dem hjem til meg, forstår du? At det er han som bare elsker oss, og det er han som bare ønsker å få deg hjem, forstår du? Halleluja, det er det det handler om. Du må gå vekk fra grisebingen. Du må bli mett på Satan og den søpla Satan hit til deg. Så sier, nå er det nok. Jeg orker ikke mer den pilsflaska. Jeg orker ikke mer den heroinen. Jeg orker ikke denne pornografien mer. Jeg er mett, jeg er ferdig, jeg er dritlei. Da er du klar for å reise deg opp fra grisebingen. Ikke ligge på kne sammen med de grisete, perverse grisene og spise grisemat som har søppel, rotten mat. For du er skapt i Guds bilde. Gud elsker deg. Han står ved enden av jorda, han står der. Han venter på deg, sin sønn og sin datter. Når kommer du hjem? Jeg har stått og ventet på deg. Når skal du gi opp den grisebingen? Jeg står her og venter på deg. For jeg vil springe om halsen på deg. Jeg vil kysse deg. Jeg vil guide deg hjem til mitt slott, forstår du? Han venter og venter på deg, forstår du? Han står klar. Mens Jesus er på veien i byen med tomte esel for å hente deg hjem. Alt du skal gjøre, det som er mellom deg og Gud, det er dine synder. Det er ikke din engang. Det er Satan sine. Du har lånt av han, og han sier, du er min. Du har tatt av meg. Du tilhører meg, sier Satan. Fordi du synder. For synden tilhører han. Forstår du meg? Det er sånn det henger sammen. Så at vi må gi opp synden. Vi må gå ut av grisebingen. Grisebingen er full av synd. Det er den svineskolmene, matskolmene, slåtten mat. Det er den synden vi eter. Og så blir vi lei vårt, vi tynger vårt hjerte.
Og så trekker du, når du har syndet, forstår du, så trekker du deg vekk fra Gud. Jeg er ikke verdig. Gå vekk fra meg, far, jeg er ikke verdig. Jeg er ikke verdig, for at, hvorfor er du sånn? For du fordømmer ditt hjerte, og Satan dømmer deg. Husker du den gangen? Husker du den gangen? Ja, jeg er enig, det var fælt. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Og så trekker du deg vekk fra Gud. Det er sånn synden gjør, forstår du. Det er derfor Gud er imot synden i ditt liv. Men så lenge ikke du har synd, du har bedt om tilgivelse, så er du frimodig. Pappa, nå kommer jeg til deg. Jeg er din sønn. Halleluja. Jeg kommer nå. Jeg er din. Halleluja. For da blir du frimodig. Dine laster som Jesus tar på lastedyret, de bare forsvinner. Jesus tok dine synder på korset. Du slipper å bære det. Alt du har å gjøre, det er å bøye dine knær for vår elskende mester Jesus Kristus. Ta imot ham. Vær med hjem. For da så far på jorda og ventet på deg. Han vil bare kle deg opp ikledd i Jesus Kristus. Han vil ha deg hjem. Han vil sette ringen på din finger, forstår du. Jesus betalte hele prisen. Han ble slaktet som gjøkall for dine synder. For pappa, han elsker deg. Han vil bare ha deg hjem. Forstår du? Sånn som han bare kysset sin sønn. Han kunne peke på noe. Se på den grisen her. Jeg ser den skiten her. Din pervers. Kjære, du har håpet med, du har syndet. Han kunne dømt sin sønn og sagt, du har gjort det, og du har feil og feil og feil og synd. Han gjorde ikke det. Han så ikke på drakta. Han så bare rett i øynene på sin sønn. Endelig, nå er du hjemme. Så tar han klem. Og etterpå så plister han på vaktene, på tjenerne sine. Se på ham nye klær, vask ham, dusj ham, stell godt med ham. Han er min elskede sønn. Det er Guds rike. Og du som forteller meg, du som slår opp i Bibelen, du viser meg at det Gud dreper og morder og Gud hater menneskene og masse sånt nå. Du prater om en annen Gud. Jeg kjenner ikke han. Den Guden jeg prater om, han er kjærlighet. Min Gud dreper ikke. Han elsker menneskene. Han har bestandig gjort det, forstår du. Han er så for deg. Han vil nå adoptere deg i kveld. Han vil ha deg hjem. Jesus er klar med lastedyret. Han rir nå gjennom nabogata di. Og han er klar til å hente deg opp. Vil du være med hjem? Ta imot frelsen av Jesus Kristus som døde for deg. Amen. Skal vi bare be en frelsesbønn sammen her i dag? Så at du bare bøyer deg, og så angrer du dine synder med et hjerte som angrer i dag, og så bøyer du deg, så legg til siden all synden din nå, for du kan ikke takle med den. Jesus vil ta ordnet med den, forstår du. Du tenker at, nei, jeg kan ikke bøye meg, du skjønner det, at jeg er avhengig av heroin, og jeg er så avhengig av pornografi, forstår du. Jeg klarer ikke å bli ferdig med det, jeg har prøvd, det går ikke an. Legg det på Jesus. Legg det for Jesus. Det er han som er mestre, forstår du. Hvis du hadde klart alt det selv, er det du skulle med Jesus etter? Nei. Jesus elsker deg, og han er der for deg, for å hjelpe deg. Jeg kunne ikke mye selv. Jesus måtte hjelpe meg der jeg er i dag. Det har Jesus gjort. Alt jeg har klart, tro meg, det er å ødelegge mitt eget liv. Jeg prøvde alt jeg kunne for å dø og ødelegge mitt eget liv. Jeg prøvde ikke å dø, men alt det vonde jeg gjorde før, jeg kunne bli drept av det. Forstår du meg? Men Jesus har reddet meg, og nå er det din tur, forstår du, til å bli reddet. Jesus kommer med folen, og han vil dra deg opp av grisebingen, forstår du, og guide deg hjem til himmelen. Amen, nå er det din tur. Halleluja, nå bare ber du sammen med meg i dag, mitt angrende hjerte, og du ber så høyt at du selv hører det. Hvis du er i situasjonen at ikke du kan prate med røsten, så bare visker du. Kjære Jesus, du bare visker. Ok, det går bra. Så kan du bare viske det. Men at du tror med ditt hjerte. Amen. Så ber du med meg nå. Kjære Jesus, jeg kommer til deg sånn som jeg er. Kjære elskede Jesus, jeg er en synder. Kan du tilgi meg alle mine synder, Jesus? Og vaske meg rein ved ditt blod i kveld. Kjære Jesus, jeg takker deg for at du døde for meg, og du sto opp ifra de døde. Kjære Jesus,
Vær så snill og flytt inn i mitt hjerte og forandre meg helt i kveld. Kjære Jesus, jeg takker deg nå for at nå er jeg født på ny, og jeg er tilgitt. Kjære Hellig Ånd, jeg ber deg i Jesu navn. Kan du flytte inn i mitt hjerte nå, og overta meg helt. Kjære Hellig Ånd, led meg til Jesus Kristus. Og så takker jeg deg, Jesus, for at jeg er skrevet opp i livets bok. Amen. Wow! Halleluja! Nå kom du ut av grisefingen. Garantert opp og vei over til far. Nå vet du, så han stod i enden på jordet og bare ventet på deg, vet du. Halleluja! Glory to God! Er så godt! Takk, Jesus! Amen! Halleluja, det er sånn vi plyndrer helvete. Halleluja, for du kommer hjem til Gud som elsker deg. Og han elsker deg, og han elsker deg. Du skjønner, Gud er kjærlighet, han kan ikke hate. Satan er hat, og han kan ikke elske. Du skjønner, Satan elsker ikke deg, og Gud hater ikke deg. Nei, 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 det er to forskjellige. Ikke bland de. Gud elsker deg, forstår du. Han har bestandig gjort det. Ja, han planla deg jo. Han har planlagt deg før han lagde jorda. Han vet eksakt i hvor mange mennesker som blir født. Forstår du? Han har planlagt alle sammen. Halleluja. Så nå var det din tur. Og det er så godt i kveld at du har blitt min søster. Du har blitt min bror. Amen. Glory to God. Jeg skal legge ut nå etterpå i gruppa her. Gratis bibelskole. Den er norsk og den er herlig, bror. Og den bibelskolen er lyd og bilde, film. Og det er en mann som leser Bibelen og forteller deg om Bibelen. Du kan ikke få det enklere enn det, altså. Hele Bibelen fra perm til perm, gjennom det. Det er så bra. Den legger jeg inn her nå, og den bibelskolen, den er gratis. Og du klikker på linken, og så lager du deg en profil. Og da blir du medlem i hans disippelskole. Og så får du da forskjellige spørsmål og svar, og du kan lese, du kan høre, du kan se, og du kan laste ned, og det er masse herlige ting du kan være med der. Alt er gratis, faen, jeg elsker Jesus, halleluja, sånn som meg, en herlig bror, amen. Så jeg legger ut den etterpå, klikk på linken, last ned hele bibelskolen, den er gratis, amen. Du skjønner det, andre selv, jeg fikk akkurat tilbud om å være med på en disippelskole, nei, bibelskole. Og den kostet 3000 kroner. Og det er ikke noe uttalt unaturlig del, så de kan ligge mellom 3 til 11 000 kroner. En bibelskole. Ja. Men jeg ønsker å bare velsigne deg. Jeg gir deg det gratis. Forstår du? Ja. Amen. Du skjønner det, at jeg synes det er best at du får det gratis. Amen. Halleluja. Så da er det, da er vi i boks egentlig. Vi er i mål, og vi er i boks, og... Amen. Glory to God. Halleluja. Takk og lov. Takk og lov. Amen. Det er godt at du hang på. Jeg elsker det, og herlig å se at du er ivrig. Det ble litt stille her i en periode, men det er på plass igjen, og jeg har fått masse jeg skal forkynne i fremtiden her, så vi knaller på som aldri før. Det er den siste innspurten nå, forstår du. Amen. Så, og det er litt med det at din tro er begrenset opp til kunnskapen, forstår du? Hvis du kan lite om Gud, du er nødt til å ha liten tro, forstår du? Så vi bygger opp, og jeg har lagt inn en herlig apostel her i gruppa, det er forresten Helge Jensen, han er min far. Ja, han er min far. Han er i gruppa her, og der det står Helge Jensen, så vil du se det at det er min far, han taler, han legger sine møter der, og han er med og hjelper. Han er en fin person. Han har hjulpet meg og lært meg masse i Bibelen fra jeg var liten av. Så han kan du stole på. Han er flink med Bibelen. Amen. Så bare snakk med han. Bry han masse. Ta også kontakt Helge Jensen. Og så skriv og sånt noe. Han svarer deg på masse spørsmål, vet du. Amen. Og så må du plage meg også. Halleluja. Amen. Så det er bare fint, vet du. Halleluja. Så da har vi i boks. Det er bare en ting på tampen. Jeg må bare ta med. Og det er... Det er det at Levis Ministry
skal nå begynne å reise litt rundt. Vi har kommet over et lokale her i Vestfold, som er veldig fint, og det passer vår økonomi. Amen. Og vi kommer til å leie der i fremtiden. Og det vil da skje, at da kommer vi til å ha møter ute. Det som jeg kommer til å gjøre nå i fremtiden, jeg annonserer de møtene når vi skal ha møter, så annonserer jeg de i gruppen her. At det er i Vestfold, de møtene vil være, for jeg bor her, og da setter jeg i gang her sånn, forstår du. Og da vil det bli herlige møter. Det er litt med det, altså, at når vi kommer sammen, skjønner du. Så du som bor i Vestfold nå, du burde absolutt komme på de møtene. For jeg møter deg face to face, og jeg får lov til å be for deg, jeg får prate med deg, jeg får en klem av deg, vet du. Jeg vil ha en klem av deg også. Amen. Og komme i kontakt. Fordi at det er ikke helt riktig greie egentlig sånn på Facebook. Jeg får ikke kontakt med deg sånn. Det er bare at du ser film av meg, og det blir ikke helt... Jeg vil være i samme rommet med deg. Jeg vil prate med deg, jeg vil synge med deg, jeg vil le med deg, forstår du. Jeg vil gråte med deg. Det er det som er meningen med Guds ord, at vi kommer sammen i fellesskapet. Så vi begynner med det nå, så skal vi begynne med møter, og det blir desember. Vi har ikke helt boket ennå, lokalet, men vi ser på det nå. Så jeg begynner nå, så lufter det, og da, det jeg kommer til å gjøre da, det er å ha med kamera sånn som nå, og så streamer jeg møtet. For det er sikkert folk rundt i kanskje Trondheim og Bergen og Oslo, eller hva vet jeg, som ikke kan komme på de møtene, og da skal du få en flott anledning til å være med på møtene allikevel, gjennom kamera her sånn, forstår du. For det skal jeg ha med, vet du, på alle møtene som vi har fremover. Amen. Så det priser Gud, da har vi flere bein å gå på. Det handler om at jeg server dere her i gruppa, samtidig så har jeg bønn for dere som prater med meg på Messenger. Og en annen ting er det er at jeg og min herlige søster Heidi, vi er på jul, og vi reiser rundt i byene, og så har vi det moro og preker om Jesus og ber for syke, forstår du. Amen. Kaster ut demoner også, vet du. Halleluja. Og det er så bra. Vi var på et kjøpesenter, det var i Skien, og der fikk vi kastet ut noen demoner. I hvert fall en demon. Det var spennende, og det har jeg aldri hørt noen andre gjort her i Norge. Kastet demoner på kjøpesenter. Ok. Jesus, han gjør overalt, skjønner du. Jesus, han bryr seg ikke om sted. Han vil bare ha vekk de demonene, for han hater dem. Han hater dem. For det forteller meg mye når Gud skapte et helvete. Hvor mye han hater demoner. De skal brenne skikkelig, altså. De er sånn oppfyllingsvev, vet du. I helvete. Yes. Ja da. Men da vet du den, og da er hjertet velkommen på våre møter, og vi annonserer det, forstår du. Amen. Så da blir det moro. Halleluja. Så sånn er det, vet du. Da har jeg sagt det jeg hadde på hjertet mitt, og så ønsker jeg deg bare virkelig riktig god kveld videre i denne aften her. Amen. Og Gud velsigne deg i Jesu navn. Amen. Neimen, Isak André Kristian Lund, ja. Halleluja. Vi har samme etternavn. André. Halleluja. Det er bra, vet du. Amen. Nei, Marius Lund. Jesus har ikke hat. Han kan ikke hate. Du kan si det sånn når det gjelder mennesker. Jesus og Gud hater synd. Forstår du? Og de hater Satan. Men ikke mennesker. De elsker synderen som er mennesker. Amen. Synden tilhører Satan, og det som Satan eier, det hater Gud, det hater Jesus. Gud hater urettferdighet. Så de har hat også, men de hater ikke personer. Amen. Glory to God. Ja, stemmer det. Han hater demoner. Stemmer det. Han hater demoner. Men det er ikke personer, forstår du. Det er ånder. Men mennesker som er personer. Forstår du meg. Så at han hater demoner? Nei. Ja, det gjør han. Men Gud hater Satan, og Gud hater demoner. Men ikke mennesker. Det er det jeg mener. Amen. Men nå er det kvelden. Amen. Gud velsigne deg.